det är lite teknisk definition av funktioner på sidan 96, så den bara tar vi lite muntlig. Det är en störelse, så att för en var annan störelse så finns det en och bara en värde för f. Det är lite teknisk, men där x:en då, störelsen x kallas en oavhängig variabel och y som är lik funktionsvärdet av x kallas då ja, som det står funktionsvärdet. Så att visst vi vill så kan vi ta och tegna upp ett lite fortegnschema, nej koordinatsystem akkurat här. Bara ett pyttelitet här på sidan 96 där vi skriver y är lika f av x. Och x och så skriver vi här skriver då oavhängig variabel. Så det är x:en här, oavhängig variabel x. Jag hoppas det har akkurat kom in på videon. Sån. Jag tror det går här sen då. Och det här är då funktionsvärde. Sån. Så på y-axeln så är funktionsvärdet och här är en oavhängig variabel x. Därför vi brukar skriva som jag sagt tidigare f y är lik f av x. Alltså då det är funktionsvärdet som är på y-axeln och variabeln som den här varierar med hänsyn på är x. Det betyder att det är x som är här nere. Och så är definitionsmängde och värdemängde. Det här är då så om du vill så kan vi skriva en pil upp på en här att denna har en viss har en viss definitionsmängd. Defmängd. Och den här, den har alltså tillåtet värdemängd. Pilsson, värde. Så. Det är lite teknisk. Och här är en liten illustration som visar detta här. Är det att här har vi definitionsmängd x. Och så tar vi för en var x-värde så hör det då en och bara en y-värde. Över här. Så är det lite repetition från tidigare att detta här är en linjär ligning och den linjära ligningen den varierar med x och för att vara extra tydlig så skriver jag f av x. Och där x:en är alltså den oavhängiga variabeln och detta är funktionsvärdet. Och här är några exempel på första grads ligningar eller linjära ligningar om du vill. Och dem kan vi plotta sånt som detta. Och vi vill nog bara göra ett exempel för det här blir lite teoretiskt. Så låt oss ta ett exempel på sida 99 i kompendiet. Det kan vi se lite närmare på 99. Exempel sida 99. Plottfunktion. A plott f av x är lik 2x minus 1. Finn stigningstalet. Då skriver vi bara finn a i sånt som detta. Och c skäring. Det är uppgava. Oj så. Och då ser vi på lösningen. När vi ska plotta en funktion, uansett hur lätt eller hur svårt det är, så må vi ha en värdetabell. Du får inte något valg, rätt och slett, för att det ska garantera att det blir fel. Och det vi då gör, vi lager en värdetabell. På den måten här, att vi sätter x där och f av x här. Och så sätter vi in värdena. När vi får en plott uppgave och det får vi i övning 2 och det kan hända vi får i december
så må vi da velge verdier for x, for eksempel 0, 0,5, 1, 1,5 og 2. Da har vi valgt x-verdier, og det er ganske vanskelig generelt, for det er vanskelig å se hva som hensiktsmessig valg, så ofte bruker jeg hjelpe dere der. Men la oss si at vi har dette, og når x-ene ligger 0, hva er funksjonsverdien da? Minus 1, ja. Og når det er en halv, altså 2 ganger en halv, som blir 1, ja, minus 1, som blir 0. Og når x-ene ligger 1, så blir det 2 minus 1. Og så når det er 1,5, så er det 2 ganger 1,5 som blir 3, ja, minus 1, 2. Og når x-ene ligger 2, tar den siste her, når x-ene ligger 2, da blir det 2 ganger 2 som er 4, minus 1, som er 3. Og da, når vi tegner den verdietabellen, så får vi en sånn linje. Og da har vi gjort oppgave A, da har vi plotta. Og kanskje vi skal ta og spandere på oss og gjøre det. Sånn, da blir det sånn 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og her er det y lik f av x, og her er det da x som er 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og da ser vi første koordinaten, det blir 0 når x-ene lik 0, da er vi der, da er y lik minus 1, så da er vi der da, cirka, er det ikke det? Så når x'en er en halv, da er vi på midten. Da skal funksjonsverdien være 0. Så der har vi allerede nullpunktet. Faktisk. Neste. Når vi er 1, så er vi 1, da er vi her. 1,5, så er vi der. Og 2. Sånn. Og den siste verdien 2. Så har vi 3. Ja. Og da spanderer på dere å bruke en lineal. Ikke bare ta frihånd, det er ikke alltid det går bra. Der har vi den rette linja. Nå skal vi finne stigningstallet. Ja. Om man må ha. Ja, det er et godt spørsmål. Det å spørre om må vi ha verditabell på lineære funksjoner? For det er jo ikke så mange punkter vi trenger. Når du blir kjempegod, var det som var spørsmålet? Ja, det er relativt enkelt, det er det. Men jeg vil sagt at hvis du er kjempegod og ser deg på strak arm, så skal du få lov å slippe verditabell. Men hvis du har feil, da får du 0 poeng. Det er det som er problemet. Hvis du bruker 30 sekunder på å lage en sånn en, og så ser du at ja, du hadde bare den ene feil, for eksempel, da får du en del rett i hvert fall. Og da, hvis du hadde fått et punkt her, da hadde du skjønt at det var noe som var galt. Og det vil jeg oppdage hvis du gjør det her. Hvis de plutselig har den eneren her da, og sier at den har plutselig blitt 7 og at de har gjort en feilregning, slik at den, ja, det var voldsomt da. 4 kan være bra. Eneren der, sånn, da har vi fått den der, da har vi skjønt at det var feil. Og det der er veldig lett å oppdage da, når vi har en verditabell og prøver å tegne det etterpå. Og da ser vi at 4 den så rar ut. 1, ja. Ja, det ble jo en 1 sånn. Og da ser vi at da skal den være der. Så ok, du skal få slippe å bruke verditabell når det er lineære funksjoner, hvis du er råflink. Men den risikoen at du får 0 poeng hvis du gjør det feil. Så du kan velge.
Men jeg vil anbefale at dere har verditabell. I til og med jeg gjør det. Ok. Så skal vi finne stigningstallet da. La oss si da at vi for eksempel stigningstallet det derfra til dit. Så hvis vi kaller den her for delta x, skal vi gjøre det. Og så bare den avstanden der, og så kaller vi den avstanden her for delta y. Delta, den trekanten der, omvandte trekanten der, det en delta, en gresk bokstav. Skal ikke gjøre så stort nummer ut av det enda. Men stigningstall, det bruker vi å kalle ofte a, gjør vi ikke det? For hvis du har en linjær funksjon, f av x, så det a ganger x pluss b, så dette stigningstallet, om vi går oppover eller nedover, og b en det av konstanten. Så da bruker vi å kalle stigningstallet for A. Er dere enige i at stigningstallet til den her, det delta y delt på delta x? Altså det vi gjør, hvis vi går fra 1 til 2 da, i tilfellet her, så går vi ett steg derfra til dit, så hvis vi går ett steg bortover, hvor mange steg må vi gå da oppover? For da går vi derifra, som 1, til 2,5. Så det når vi går ett steg bort, så må vi gå 1,5 opp. Så den her jo da 1,5. Stigningstallet der 1,5. Mens denne verdien 2 minus 1, som like 1. Kjøper du det? Så jeg skal opp til 3 og 2. Ja, da ser du at jeg angrer litt på at jeg tegnet den her på tavla, kjenner jeg. For det stemmer jo ikke med det der så veldig godt, nei. Har jeg gjort feil her da? 2. Ja, riktig. Sånn skal det være. Ja. Sånn skal det være. Ja, du ser det. Frihåndstegning er ikke bra, altså. Bra. Bra dere protesterer. Er dere enige nå? Dette bare fordi jeg er dårlig tegnet på tavla. Skriv delta i en i to nå, sånn. Nei, det skal jeg ikke. Men delta y lik 2, ja. Riktig. Men den blir fortsatt igjen. Så den får gå fra 2 til 1. Bra. Ja, flott, dere er vaken. Så satt vi inn for delta y. Det altså den der minus den. Hvis vi skriver veldig tydelig nå, da. Det blir 3 minus 1, så blir 2. 3 minus 1. Og den her, den blir da 2 minus 1. Right? Og det her det samme som 2 delt på 1. Og det 2. Ja, og hurra, det ser vi stemme. Så vi fant det ut da. Vi må også gjøre det på den måten. Så bare en liten ting her. Hvis vi nå generelt har kalt den her verdien her, i stedet for 1 så kaller jeg bare x1. Så kaller jeg verdien der for x2, og så kaller vi den verdien der for y1, og den verdien der for y2. Så da hadde det her blitt, da, den her nå, her, den vil generelt bli 3-eren, som den, y2, minus 1-eren, som den, y1, minus 2, som x2, minus 1, som x1.
Dersom vi kjenner to punkt på en graf, og i det tilfellet her så kjenner vi mange punkt, men vi har sett på det punktet der, x2, y2, det er lik x'en er på den her er 2, og den der er y'en er 3. Og så kjenner vi x1, y1, og det er det ene, som er lik 1, 1. Hvis vi kjenner to punkt på en rett linje, så er rette linja entydig bestemt, og dette er stigningstallet til den rette linja. Det vi da gjør når vi har en rett linje, vi bare lager oss en sånn trekant, og så hvis vi da kjenner det punktet her, for eksempel, og det punktet der for eksempel, og vi kunne valgt en annen trekant der, og så kaller vi punktet der for x2, y2, som er 2, 3, 2, 3, og det punktet der er x1, y1, som er 1, 1, så finner vi stigningstallet bare ta 3 minus 1 og 2 minus 1. Generelt så blir det da y2, y1, x2, x1. Og dette er formelen for stigningstallet til rett linje. Så det, den lille regningen her kan vi gjerne skrive på siden her, selv om det står på side 100 blank, tror jeg. Så kan vi også i tillegg, hvis dere ønsker, og hvis dere har plass, tegne det på siden her, for da er det enkelt å se sammen med grafen. Hvis du tar det på siden her ute et sted, for eksempel. Og så kan vi se her nå av figuren at når x'en er lik 0, hva er y-verdien da? Da er det minus 1. Og hva kan vi da si når x-verdien er lik 0? Hva kan vi da si om b'en? Den er minus 1. Altså det er b'en som er minus 1, så den karen der er vår b. Og det er altså en ben som står der. Så bare ved å se på grafen, hvis vi har det, så kan vi lese ut av alt sammen. Vi kan lese ut A, og vi kan lese ut av B. Og det er to måter å bestemme en graf på. La oss si det at, skal vi ta en liten, sånn, en liten test her hvis jeg får det til. Her har vi x, og her har vi y. La oss si at vi kjenner ett punkt på grafen, men vi ser at vi vet kjenner det punktet der. Så da har vi en informasjon, skal jeg til å si, hvis vi vet ett punkt, og vi vet at den rette linja går gjennom det punktet der, men vi vet ikke hva stigningstallet er, så alle disse linjene her går gjennom punktet. Så lenge jeg går gjennom der, så kan det her være hva som helst. Men hvis jeg kjenner det punktet der, og at stigningstallet for eksempel er negativt, minus 2, da er denne entydig bestemt. La meg skrive opp det der eksplisitt. Selv om det står etter hvert, så kan vi faktisk se det på side 101, ja. Det er det som er poenget her. La oss se på 101. Øverst på side 101. Det er to måter at en lineær funksjon kan bestemmes på. Det er da at vi kjenner stigningstallet og et punkt. Og det er det jeg skal prøve å illustrere her. La oss si at vi kjenner det punktet der, og dette er et punkt som vi kaller x1, y1. Det er altså dette punktet. Hvis vi i tillegg vet at okay, vi kjenner stigningstallet, altså vi har bare et punkt og stigningstall, for eksempel minus 2, da er denne entydig bestemt. Så hvis vi har en rett linje og vet to informasjoner, altså et stigningstall og et punkt, da er denne spikra. Hvis denne for eksempel er minus 2 nedover, da må den rette linja være sånn, det finnes ikke andre muligheter. Hvis vi har andre to typer informasjoner, hvis vi vet at den går gjennom disse to punkter,
Og vi kaller det her da for x2 y2. Da, og den må gå gjennom de to punktene, da må den rette linja være sånn. Dere har ikke noe mer frihetsgrad, dere kan ikke vri mer på den her nå. Det må være sånn, det må gå gjennom sånn. Så det som står øverst på side 100, det to måter å bestemme en rett linje entydig på. Da må du ha to informasjoner, og det to måter å ha to informasjoner på. Det ene at du har to punkt. Et xn, xy2, og xn, y1, og x2, y2. Da har vi to punkt. Eller at du har ett punkt og en a. Og derfor, hvis vi har ett punkt, så har vi noe som heter ettpunktsformelen, og den ser sånn ut. For da kjenner vi A. Hvis vi da kjenner A-en, stigningstallet og ett punkt, så er funksjonen gitt ved dette her. Og den kalles ettpunktsformelen, for da har vi bare ett punkt og det tilhørende stigningstallet. Men ettpunktsformelen har en storebror, og den storebror heter topunktsformelen, og det er da at hvis vi har to punkt, x2, y2, da er også den rette linja entydig bestemt. For da går den sånn. Og hvis vi kjenner to punkter i kurve, ja, da vet vi at funksjonen er gitt ved det her, og vi kjenner igjen denne. Gjør vi ikke det? Den der, det jo vår A. Og vår A fant vi jo ut hva dette. Så topunktsformelen, det betyr at da har vi bare erstattet den A-en der, om du vil, med den litt kompliserte A-en der nå. For da har vi informasjon som gjør at vi har to punkt vi kjenner. Og hvis vi kjenner to punkt på en kurve, og vi har bedt om å finne et eksplisitt uttrykk for f av x, ved hjelp av bokstaver sånn som dette her, f av x på denne formen, der A og B er konstanta, da bruker vi topunktsformelen for å finne dette. For å finne en ligning. Hvis vi i stedet for kjenner bare stigningstallet og et punkt, og bare ett punkt, så bruker vi ettpunktsformelen. Og som sagt, det stammer herifra, og det her, det skal vi trene oss mye på i øving 2, som ble lagt ut i går kveld. Vi kan hjelpe dere med øving 2 etterpå, men hovedsakelig så gjør vi sannsynligvis øving 1 i øvingstimen etterpå, men jeg kan selvfølgelig hjelpe dere med begge to. Det går helt fint. Jeg har også hørt om enpunkts- og topunktsformelen før. Opp med han. Det var ikke så mange. Så da var det bra vi sa litt om det. Men her står formlene, og det ikke noe dere trenger å pugge, for det at det her står i kompendiet, og det står også i formelsamlingen, som jeg kommer til å bli ferdig med omtrent midt i semesteret. Og den formelsamlingen folk har med på eksamen. Så vil jeg gå gjennom et eksempel som ganske likt øving 1, og det står på side 102. Skal vi se. Nei, det vil jeg faktisk ikke. Vi hoppet over det eksempelet på 102, fordi at det så likt det vi gjort på øvinga. Det eneste hovedpoenget her, man ser på oppgave B og C på side 102, og særlig C, hva det betyr på et økonomisk ståsted. Der står hele greia i kompendiet, så jeg har lyst til å gå direkte på et kjempebra eksempel som jeg synes da, som kjempekomplisert for en datamaskin å løse, men vi skal greie å løse det ved hjelp av rette linjer på en enkel måte. Så vi går direkte til 105 og ser på det som et eksempel på side 105. Og det her et eksempel dere kommer borte i operasjonsanalyse og i logistikksammenheng. Så dette her, og dere som logistikere, kommer til å komme borte dette her sannsynligvis allerede til
til våren nå. Så la oss slå opp og se på det eksempelet. Det her kalles lineær programmering og optimering. I bøk 7-10 operasjonsanalytiske emner lærer man om optimalisering og lineær programmering, LP. Linear programming. La oss se på bedriften Blue Ridge Hot Tubs sitt lineær programmeringsproblem. De produserer to typer varmtvann bedre, Aqua Spa og Hydrolux. Da er det hensiktsmessig å definere såkalte beslutningsvariabler X1 og X2. Og dere trenger ikke vite hva en beslutningsvariabel er for å løse det her nå, men vi kan bare si at det er en variabel som vi kan bestemme oss for, og vi kan justere selv. Og her ser du at her har oppgaven hjulpet dere med å definere variablene, men hvis dere husker det vi gjorde i forrige time med den der renteformelen, og vi skulle finne prisen på en server som ikke hadde med momsen med seg, eller skal finne ut momsen, da introduserte vi en X, og det måtte vi gjøre selv. Og der var det litt vanskelig, men her har vi hjulpet oppgaven ved å definere de relevante variablene X1, som er antall vannfallsvedere av den ene sorten, og X2 er det antall vannfallsvedere produsert av den andre. De har kun 200 pumper, og de har kun 566 arbeidstimer, og 2880 desimeter med rør tilgjengelig. Disse restriksjonene kan man angi som lineære kombinasjoner av beslutningsvariabler. Og da ser vi eksempel. Side 105. Og da skriver vi her X1 og skriver opp det som vi må, eller som vi virkelig er viktig, og droppe alt det andre. Men X1 er lik antall, hashtagget der er antall, varmtvannbredere. Og så kaller jeg det her bare type 1. Det er ikke så veldig viktig at det har sånn spesielt navn. Og det her er bare akkurat det samme av type 2. Det er det som er interessant for oss. Og da er altså LP-problemet, lineærprogrammeringsproblemet, at du trenger en pumpe per varmtvannsbreder, slik at da skriver vi en pumpe, og hvis du da har X1 antall av den ene typen, og så trenger du en pumpe også for toeren, og det må være mindre enn eller lik, for du har, som vi ser her, på side 105, så ser du det at vi har bare 200 pumper tilgjengelig. Ok, da må vi ha mindre enn 200. Og så tar det 9 timer å lage en type 1. Vi tar 9 typer, og hvis du har laget for eksempel 25 sånne, så bruker du 9 ganger 25 timer. Og den av type 2 som er enklere, den bruker vi bare 6 timer å lage. Av type 2, for den er litt enklere. Og vi har totalt tilgjengelig, det må være mindre enn eller lik, 1566 arbeidstimer. For vi har ikke mer kapasitet. Og så, for å lage en type 1, så bruker vi 12 desimeter rør for å lage varmtvannsbredere nummer 1. Og den andre, så bruker vi 16 desimeter rør. Og summen av disse her to, det må være mindre enn det vi totalt har tilgjengelig, som er 2880 desimeter med rør. Oi, sånn. Som er 2880. Og i tillegg til det, så må disse her være positiv. Hvorfor må den være positiv, X1 og X2? Er det noen som ser det? Hvorfor kan vi ikke ha negative tall? Da har vi ikke produsert noe. Ja, det er riktig. Da har vi ikke produsert noe, for dette her er et antall, og det går ikke an å produsere minus 7 vannfallsbredere. Det går ikke an. Derfor så må den være positiv, og det var litt synd at jeg ikke fikk plass her, og får kanskje plass til det. Nei, jeg skriver det her i. X2 må være større enn lik 0, og X2 må være større enn lik 0.
Detta som jag har ringat runt här, det röda, det är linjärprogrammeringsproblemet för den bedriften vi här ser på. Och plus ekonomiska hänsyn så var det viska ut det där, säkert att vi får starta där, men vi vet att den ska vara positiv. Så då ser vi på uppgave A. Gör om olikheten till likheten och lös restriktionen 2 som funktion av 1. En gång till. Gör om olikheten till likheten och lös restriktionen x2 som funktion av x1. Okej. Greit, da prøver vi. Starter vi med den. Og når det står 1 gang x1, da gidder ikke å skrive den eneren der. Den bare hopper jeg over. Så det blir altså x1 pluss x2. Og da skal ulikhetene bli over til likhet, har vi sagt. Eller det var det oppgaven består i, og så 200. Ok. Og da skal vi løse med hensyn på x2. Da blir det her x2 lik 200. Minus x1. Då är vi färdiga med den ene. Så tar vi den andra. Det var denna. Det blir då 9 gånger x1, den bortersta där, 9 gånger x1 plus 6 gånger x2, och så gör vi om det till likhet, så att vi likhet där 1566. Okej, okay, och vi ska lösa ut med hänsyn på x2 alene. Och då flyttar vi bara en karn där över och vi får 6 gånger x2 lik 1566 minus 9 gånger x1. Och vad gör vi nu? För att få x2 alene. Ja, vi delar på 6. Delar på 6 och går då mot den. Ojsan. Den mot den och jag får x2 alene är lik 1566 delat på 6. Jag nog ska ta det på kalkylsformen. 1566 delat på 6 går det upp akkurat i 261, ja. Och 9 delat på 6, då skriver vi bara 3 halve. Alltså 1,5 om du vill x1. Då har vi nästan i mål, då har vi bara en igen. Och det är den där. Då tar vi den. 12 gånger x1 plus 16 gånger x2. Och det är like, sånn, vi ska ha likhet då, 2880. Flyttar vi den över och får 16 gånger x2 lik 2880 minus 12 gånger x1, delar på 16. Delar på 16 här, delar på 16 här. Och nu ser du, vi har VS lik HS-form. Äkte VS lik HS, inte det andra grejer som vi snackade om i förra timme. Och då får vi x2 lik 1880 delat på 16, det blir 180. Och 12 delat på 16, det är 3 fjärdedelar. Hva er det der for noe? Rekk opp i hånden og fortell meg hva det der er. Det her er formelen for en rett linje. Der A er hva for noe?
stigningstallet, og B, Bjørnar, er konstantleddet. Det er altså der den skjærer y-aksen. Hva er dette her for noe? Opp med han. Ok, jeg spør en gang til. Hva er dette her for noe? Det er rett linje. Formelen for en rett linje. Jeg spør en gang til. Hva er dette her for noe? Formel for en rett linje. Det er helt rett. 100% rett. Det der er formelen for en rett linje. Hva er det her for noe? Det samme. Det er formelen for en rett linje. Og hva er dette for noe? Formelen for en rett linje. Og hva er dette for noe? Formelen for en rett linje. Så begynner vi på nytt igjen. Hva er stigningstallet til denne formelen, til denne rette linjen her? Opp med en hånd. Hva er stigningstallet til denne rette linjen her? Minus 1. Det er minus 1, ja. Det er helt rett. Hva er stigningstallet til denne rette linjen? Minus 2 tredjedeler, altså minus 1,5. Det er riktig. Det siste spørsmålet, hva er stigningstallet til denne rette linja? Hva er stigningstallet til en linje her? Minus 3 fjerdedeler, det stemmer. Det er helt rett. Så her, vår A i dette tilfellet er minus 3 fjerdedeler, og hva er vår Bjørnar? 180. Hva er vår Arne? Minus 3 halve, altså 1,5. Og vår Bjørnar? 261. Og vår Arne? Minus 1, og Bjørnar? 200. Det er rett. Ser dere at dette her er nøyaktig samme tingen som vi har snakket om nå i flere uker? Men det er bare skrevet på en litt rar form. Og det er dette jeg sier at dette her er et logistikkproblem. Dere som logistikere vil møte på typisk sett i 3-4-5 fag, så vil dere møte på sånne type formler. Men det er nøyaktig det samme som det vi har holdt på med. Og det er det som er helt avgjørende at dere forstår. Fordi at jeg tror dere begynner å skjønne dette her. F av x og så videre, og så har vi x her, og så har vi y her. Det skjønner alle. Men hvis vi døper om den her til x1 her, og så kaller vi ikke den her y, vi kaller den for x2 i stedet for. So what? Det er det samme. Og det er helt avgjørende, fordi at her setter vi bare teorien vi har lært om i en logistikksammenheng, i en logistikk-kontekst. Det er viktig at dere som logistikere og økonomer skjønner at det her, selv om det er satt i en logistikksammenheng, skjønner at dette er bare rette linjer. Så hvis vi skal plotte disse her rette linjene, nå skal jeg bare gjøre det veldig skjematisk, så spør jeg spørsmålet, og det er hovedspørsmålet når vi skal lage et koordinatsystem. Fortell meg, bruk 10 sekunder på å tenke dere om, og deretter rekke opp handa. Hva skal stå på den horisontale, og hva skal stå på den vertikale aksen? La oss starte med den vertikale for å gjøre det litt vanskelig. Da. Hva skal stå her? Når vi skal plotte disse funksjonene, så vi tar to strek under. Hva skal stå her på den vertikale? X2, ja. Og hva skal stå på en horisontale? X1. For det vi kan si,
at det her på formen f av x lik b pluss ax. Men søren, det samme som står der da. Ja, det det. Og vet dere hvorfor det det? Det derfor favorittligninga mi. Og det her, som vi satt to strek under her, og som vi ikke har plass til å skrive så mye mer på. Og her, som vi heller ikke har plass til å skrive så mye på, så vi skriver på siden her. F av x er lik b pluss a gang x. Dette og dette er samme ting igjen. Så hvis vi starter da med den første, den her. Da starter vi med den. Og la oss kalle den her på rød da. Da er den 200, la oss si at 200 her. Og så går den med minus 1 nedover. Kaller vi bare noe sånt. Der har vi den. Har vi rød. Så tar vi neste. Og den kan vi ta den her, som blå. Vil den gå brattere eller mindre bratt enn den første? Brattere eller mindre bratt enn den røde? Brattere, ja. Fordi den 1,5 stigningstall. Og hvor er det den vil skjære y-aksen her? Her 200. Vil den skjære over eller under? For 261 her oppe et sted, la oss si det. Og så vil den gå brattere ned, og hvor vil skjære y-aksen her? Det kan vi finne ut litt senere. Da går den sånn. Og så tar vi en tredje og siste ligning, det den her. Det denne. Vil den gå brattere, eller mindre bratt, eller noe midt imellom? Mindre bratt. Ja, men hvis du sammenligner disse her to da, den her var minus 1, den her var minus 1,5, og dette her er minus 0,75. Så den her vil faktisk være mindre bratt. Så vil, og hvor vil den skjære han? Vil det være litt under, for her 180 cirka. Ser vi det? Her 180. Og så vil den gå noe sånt, veldig sånn i prinsipp da. Ja. Men når vi gjør det her litt skikkelig, da får vi dette. Og nå kommer det store poenget. Hvis vi hele tiden skal være mindre enn dette her, for vi kan bruke opp til 1566 arbeidstimer, men det lover å bruke mindre. Vi kan bruke opp til 200 pumper, men det lover å bruke mindre. Vi kan bruke opp til 2880 decimeter med rør, men vi kan bruke mindre. Så lenge vi innenfor til enhver tid, altså så lenge vi her, da oppfyller vi ulikhetene så lenge vi mindre enn, og mindre enn betyr å være inni det hjørnet her. Og da spør jeg, hvorfor kan vi ikke være her da? Hvorfor kan vi ikke være her? Hvorfor ikke det her er lovlig løsningsmengde? Ja, for da blir x1 og x2, eller x1 her da, blir negativ. Og det har vi ikke lov til, for vi kan ikke ha negativt antall. Det går ikke an å produsere minus 7 varmepumper, det går ikke. Derfor så må vi være her. Og da er enten løsningene, det må være enten her, enda vi hjørnepunkter. Det der er et hjørnepunkt. Det der er et hjørnepunkt. Og det der er et hjørnepunkt. Og det der er et hjørnepunkt. Og når vi da regner ut hver av disse hjørnepunktene, for det kan vi gjøre. Og da ser vi at, ok, alle disse hjørnepunktene her, hvis du går på side 108, kan alle slå opp på side 108.
så ser vi det at da har vi I dette tilfellet fem mulige punkt, altså hele det området her, oppfyller alle restriksjonene. Og det som optimaliserer, og det her kommer det store poenget, det som optimaliserer og gjør at vi får mest ut av dette her, det en av hjørnepunktene. Så da regner vi ut en av hjørnepunktene, og setter det opp I en stor liste, og så ser vi hva det som gir størst dekningsbidrag. Jo, det som gir størst dekningsbidrag, da har vi bare 1, 2, 3, 4, 5 muligheter, og da ser vi at 66 000, altså dette punktet, nå, som 122, kan vi se hvordan punktet det det punktet her, faktisk, som gir det som har maks dB. Dekningsbidrag. Så det betyr at hvis vi skal maksimalisere dette her, vi skal få maks dekningsbidrag, og dekningsbidrag det faktisk en ligning jeg ikke greide å skrive opp da, men det burde jeg ha gjort, men den står her lenger frem. For å få maks dekningsbidrag under disse betingelsene, så dette her et så kjempevanskelig problem at til og med datamaskiner kommer til å bruke lang tid på det. Men allerede nå så har vi hjelp av lineær teori på en elegant grafisk måte greid å løst et kjempeavansert lineærprogrammeringsproblem som til og med datamaskinene har trøbbel med å løse, eller det vil si at de bruker lang tid på å løse det. Men vi har nå løst ved hjelp av enkel rett linjeteori, så har vi løst dette her ved hjelp av hjørneløsninger. Så vi har nå fått maksimalt dekningsbidrag og utnyttet ressursene våre på en maksimalt bra måte. Og dette logistikk som dere kommer til å møte mye de neste årene. Og nå kan vi litt av det. Jeg blir her sammen med Yngve, Leander, I neste time og hjelper dere med øving 1 og 2.